Har du noen gang opplevd at du har et dokument, men så har du mistet fila, og alternativet ditt er å skrive alt på nytt igjen? Da er tekstgjenkjenning tjenesten for deg. I praksis vil det si at man gjør om teksten fra et bilde over til redigerbar eller maskinlesbar tekst. Og det finnes mange måter å gjøre det på. Selve teknologien kaller vi for OCR, som står for Optical Character Recognition. Det er altså det at man gjør bokstavene fra et bilde over til redigerbar tekst. Det finnes mange tjenester som kan gjøre det. Det første er jo at man først må fange opp da, teksten fra dette arket. Og der har det opp gjennom tiden funnet mange forskjellige typer skannere som skanner teksten. På dette bildet dere ser ved siden av meg nå, så har vi en del av skannerne som jeg har brukt opp igjennom som dyslektiker for å skanne teksten. Den første jeg hadde, det var en C-penn. Denne C-pennen kunne jeg skanne en og en linje med. Etter det så gikk jeg over til å bruke en håndskanner. Denne håndskanneren, den kunne jeg da skanne en og en side i en bok på, men det var da viktig at jeg dro jevnt nedover. Etter hvert så profesjonaliserte jeg meg enda mer, og da gikk jeg over til å bruke denne bordskanneren, der jeg la med ett og ett ark, og min bordskanner hadde faktisk også arkmater, slik at jeg kunne skanne flere og flere bilder om gangen. Men etter hvert så fant jeg ut at de aller fleste kopimaskinene nå til dags har en mulighet til å skanne til for eksempel bilde eller PDF. Så da kunne jeg ta på kopimaskinen og lage da den digitale bildet av teksten. Og så trengte jeg jo da en programvare for å konvertere fra dette bildet av teksten til redigerbar tekst. Det programmet jeg brukte, det var et program som heter OmniPage, som har vært med i en god del år. Bra programvare, men det som kanskje er litt drawback for enkelte, er at det koster en del penger for denne teknologien å konvertere over til redigerbar tekst. Så må jeg jo si at den dag i dag da, så bruker jeg veldig liten grad disse teknologiene. For det har kommet ny teknologi som ligger i smarttelefonen, nemlig appen Office Lens, som på en måte gjør ting veldig mye enklere for meg enn tidligere. Og det skal vi se på i neste film under her, i forhold til hvordan man bruker OCR i Office Lens-appen, men vi skal også se litt på innebygd OCR i OneNote.